Da er jeg og Øystein Ambros her ute på jåsjakt. Det er årets første jåsjakt for meg da. Øystein har vært ute noen ganger allerede. Ja, det er mange. Og vi har med to bikkjer ut. Det er Dunkeren Tela, som jeg har med, som er mest ute for å luftes, tror jeg. Og så har Øystein med hyggen sin, den eldste hyggen sin, som heter Nero, som er, hvor gammel er det? 2 år? 3 år? Det blir 3 i år. Ja. Nero han er allerede jaktpremiert. Første premie. Og ja, man har litt trua. Det er litt mye sno her, men jeg tror det er ganske fine forhold utenfor her egentlig. Så vi får bare se hvordan det går i dag. Det kan hende det blir veldig bra, så kan det hende at det ikke blir noe særlig. Sånn vet man aldri. Jakt er jakt. Ja, da ble det los etter 10 minutter. Måtte ende inn i her. Så her har Jåsan krysset veien, så jeg tenkte å poste her da. Yes, spennende. Cirka 200 meter ifra meg. Hei Tella, vil du ikke ut du? Ja, synes du jeg kan ikke snå? Synes du det er for mye snå? Ja da, hun er på spår her nå, så hun er fornøyd hun. Så da er det bare å jobbe på det, og så vet man at det ikke kommer til å føre så godt mye frem antagelig, men da har dere å gjøre det i hvert fall. Ja, det som skjedde nå var at det ble for bratt og ulendt og for mye sno for Nero, så han klarte ikke å følge etter Jåsan. Ja, da har Nero hatt litt los. Det stoppet fort opp når det ble for bratt i terrenget og for masse sno. Nå gjeng Øystein innover her og prøver å finne nye spår. Nye Jåser å følge på. Det er mye sno. Og det er litt for blaut enda. Så det ble for tungt for han å jobbe opp lia, så han ga seg. Og nå gikk han da innover litt annet terreng da, eller ikke et annet terreng da, men lenger inn der det ikke er så bratt. Så håper han treffer noe spår eller plager å være forskjellige dyr innover her, så det burde gå greit. Og så har vi Nero i fot. Ja, jeg kom det noen små los ifra, eller skak ifra Tela faktisk. Ja, tiden vil vise det. Og losen gjeng, vi får se. For meg så virker det som en gjeng oppover faktisk, mot meg. Men ikke mot meg, men oppover i lia på den siden her. Spennende. Nå får fra seg. Det ble litt sånn spontan jakttur i dag, så at jeg hadde ikke satt på strøm på, eller jeg hadde ikke ladet opp heileren. Så den er ikke strøm på nå, så jeg aner ikke, sånn, man har ikke sånn kontroll på bikkja som jeg er vant til å ha. Eller på Tela da, det er Nero har man kontroll på. Jeg mistenker at det er samme Jåsan som Nero hadde los på Ystad, men det er umulig å vite. Det kan være mange Jåser i terrenget her, men ja, man får se. Ja, nå ble jeg stille, nå er det tap, virker det som. Jeg tenkte jeg skulle filme at jeg hørte losen. Ja, kom igjen. Nei. Det er tapp. Det er tapp nå. Så
Kanskje her han hopper opp. Helt ferske spår. Ja. Det er her det som losen stopper for nedover for noe. Det er her losen stopper for tela. Jeg vet ikke, og jeg er ikke her. Så jeg trodde kanskje jeg hadde hørt eller sett henne her. Men det er jeg ikke. Så da tror jeg at jeg bare oppå til henne, og så ser vi. Da jeg akkurat nå ved bilen igjen, hvor jeg kikket på sporene, og så ble det, når jeg kom opp her til bilen, så ble det los på stela igjen. Men det var bare et minutt eller to, og så var jeg stille. Så jeg vet ikke om jeg har hatt noe på tapet da, men nå kanskje vi ikke finner helt ut av det, jeg er ikke sikker. Så Øystein hva er det en kilometer ifra meg nå, har med Nero, bikkja si, og de har vel foreløpig ikke fått ut noe bortover der da. Så tydeligvis her borte det var noe. Ser litt ut til å bli en litt sånn klassisk jaktdag der du starter veldig lovende, og så blir det litt mer frustrerende utover dagen. Når det blir tap og ting stopper litt opp. Men sånn jaktmessig da, så er det kanskje ikke den største opplevelsen, men bikkja har i hvert fall fått komme seg ut, fått losa litt rann, og litt slik, så det er positivt med det. Det er lenge siden jeg har los nå. Heia. Har du funnet noe? Har du funnet noe? Ja, har du funnet noe? Ja. Har du funnet noe? Er det ingenting å finne? Nei. Det er ingen grunn til å gi opp enda. Det kan jo være noe på her. Da er det spår igjen, ser jeg, men de ser at det er gamle, for jeg ser at det fryser i spåret. Jeg ser det krystaller som det lyser i der. Så det er ikke ferske spår, liksom jeg så ned her. Nei, det er jo ikke bare å komme seg opp igjen her. Nå har bikkja gått i beina på meg noen minutter, og stikker rett framfor meg nå, men uansett så tror jeg egentlig at vi har kommet dit at jeg tror jaktdagen nærmer seg slutten, rett og slett. Så konklusjonen er at jeg har fått ut i hvert fall en rosa, kanskje 2 ganger, men jeg tror det bare var en rosa, men jeg er ikke sikker. Og så lurte den kon, som vanlig. Lurte 2 bikkjer. Det er litt sånn, antagelig litt forhold som gjør det, men det skal være optimale vinterjaktforhold nå. Det er sånn, lufttemperaturen tenker jeg er sånn rundt 0, pluss minus, jeg er usikker på akkurat hva det kan være. Og så med ferske spår da, så skal det være, så virket det som om det var brukbart, men det er nok litt løsere utenfor, eller i snoen, slik at det er litt tungt da, for bikkjene å jobbe seg frem i litt ulendt terreng, med et ganske bratte lier her. Veldig bratte lier faktisk. Så det er vel derfor at det har stoppet litt opp for dem, stakkars. Men sånn er det. Det er jo bra for oss da. I hvert fall. Så den klarte seg igjen, som vanlig.